Først og fremst at i 75 vedtak om at standveien skulle gå gjennom Aurland, og ante vi iallfall at vi hadde sjans til å få veiutløsning til Bøgli. Det andre vedtaket, eller rettere sagt tiden, det var i 81, når de begynte på veien og tunnelen, Lengetunnelen. Og det tredje blir jo i dag, den store dagen. Jeg vil også takke Vegvesenet for det samarbeidet de har hatt med buglefolket, og ikke minst at vi har fått kjørt denne veien gjennom faktisk 4 år. Som kjent så ble det den tunnelen vi ser bak oss der. Ja. Jeg kjenner en dal, en forhånd.
Jeg kjenner ikke årsaken til at den er gal, men sannsynligvis ble oppgaven for stor for den kommunen. Det som kjent i senere år var at Aurland kommune har stor på det for å være en rik kommune. Og vi har alle tatt her på tid til han sett på det utviklet arbeidet som ligger nede ved bjorden, og som alltid vil bli med deg, og har gjort oss det tanke som trenger dette. Det er ikke ofte det ser slik, men det er slik som skjer når tålmodigheten og manglende kommunikasjoner fører til tiltak, men kanskje ikke helt riktig gjennom som det kan. Og noen løsning ble det ikke, før man begynte arbeid med Norsk Veiplan, og det ble plutselig nok hensynet til Oslo og Bergen, så man unngår det alltid hjelp. Det ble vurdert mange traséer på stamveien mellom disse to byene, og det valget som ble gjort, det kjenner vi alle. Og den traséen som ble valgt, den ga et godt utgangspunkt for veiutløsning på Undredalen. Selv om Undredalen nok ikke var så viktig at dette hensynet var avgjørende for valg av trasé. Og fra statlig hold var det heller ikke motforestillinger til at veien til Undredalen skulle finansieres av det statsbudsjettet. Og dette til tross for at innbyggertallet i Undredal ligger langt under det som til vanlig beregnet minimumskravet for riksveianbygd. Og i 1984 kom det arbeid i gang etter at de har fått gjennomslag i Plenjatunnelen. Og vi har brukt om lag 17 millioner kroner på veien som er i overkant av 6 kilometer lang. Som vi tidligere har hørt, så ble veien tatt i bruk etter hvert som ble ferdig. Og når vi lager feire åpningen, så er det helt en festlig markering av en praksis som har foregått for en lang tid. Jeg vil takke samtlige for innsatsen denne veien. Jeg vil takke de som har planlagt den, og de som har bygd den. Kostnadene med denne veien ser ut til å ligge under overslaget, og det vil jeg takke spesielt for. Jeg vil si takk til bygdefolket for det forholdet vi har hatt til dere under andre tiden. Og helt av en hjertelig takk til samtlige som har gjort sitt for at jeg skal oppleve denne dagen. Jeg vil også gratulere Undredalen denne dagen, og håpe at den bringer mange og gode dager til bygda i fremtiden. Hjertelig til lykke. 300.000 knappte per innbygger i Undredal, med det innbygger har bygget vi hadde når veien ble påbegynt. Så det har som kjent gått ned etter den tiden. Og det vil jo også da et ansvar på kommunen her, at vi bruker denne ressursen forsvarlig, at det gjør sikt til at vi får bruke den slik at bygget kan leve og vekse videre. Det neste som skal skje er hilsning fra vår ordfører i kommunen, Osvald Torvik. Dag som vi har sett frem til med stor glede. Å være i en utkant i landet vårt er ofte svært vanskelig. Når en da også må være en vegløs utkant i forhold til fylket og sin egen kommune, ja, da blir det muligheten til utvikling svært redusert. Gode kommunikasjoner er helt avgjørende for vekst og utvikling. Vi kan med stor glede i dag konstatere at noen av disse problemer er historie. Kommunen går med rask fart inn i en ny tid, og vil om få år praktisk talt være et senter mellom øst og vest. Jeg tror at hver enkelt av oss i dag ikke kan se alle de positive trekk dette vil medføre. Det er litt av en overgang for å være i avstengt bygd innst i Sognefjorden til å ha landfast samband både til Oslo og Bergen. Nå er det bare vite om vegsamband til eget fylke som står att. For å komme dit som er i dag, så har det vært lagt ned et stort arbeid. Både ved forhandlingsbord ute i marka. Her vil jeg si at bygdefolk i Undredal har vært sterkt medvirkende til resultatet. De har vist en kampvilje og en entusiasme som har vært helt fantastisk. Senest i går kveld fikk vi oppleve det nede i ungdomshuset i Undredal, at de har stått på helt fram til denne dagen. Når det i 1969 ble vedtatt å bygge ut Aurlandsvassdraget med heilårsvekt i Hol i Hallingdal, og senere stortingsvedtaket om stamvegen Oslo-Bergen gjennom Aurland, ja, da først så vi at våre tanker og forslag hadde vunnet fram.
Er vi nytt av høve til å få takke de som har vært med på å fatte positive vedtak for dette vegprosjektet, Statens vegvesen, som har stått for bygging av vegen, og underrullene selve for deres innsats i dette arbeidet. Jeg vil håpe at dette vi i dag er med å feire, skal skape ny vekst og trivna i bygdesamfunnet, Underdal, slik at underrullen fortsatt kan si, som de sa i går kveld, det er her vi hører til. Lukke med dagen. Ja, hjertelig takk til ordføreren. Så skal vi få liten allsang igjen. Det skjer på alt, spesielt i regnværet. Og vi har fått lage en spesiell sang, Menjatunnelen, jeg kan. Og vi er jo ganske nære, så det passer bra. Sangen Hurra for Menjatunnelen, og da roper vi som om det er et hurra, ikke sant? Alle sammen, må du bli med, altså. Julius Hure. Vær så god. Kjære undre døle. Dagen i dag er lukka. På en helt spesiell måte. Takk for i går. Det var en stor opplevelse å få være med dere på bygden. Jeg tror at alle vi som har vokst opp i Vegløysa, og vi er etter hvert en utøyende rase. Heldigvis har vi nesten. For flere og flere får veg. Alle vi tror jeg forstår på en helt spesiell måte. Og utenom dere som har vært vandet til asfalten ifra det slopeune. Jeg tror vi forstår på en helt spesiell måte hva det gjør. Og kunne vært knytt til vegnettet. Og komme inn på veien. Og få et samband med omverden.
Hva dette betyr, det kan som sagt være de fullt ut verdsette som ikke har fått det med i både gaven, men som får det senere. Jeg er helt sikker på at den innsatsen de har gjort for å få dette til, den har de i dag gledet dere stort over. De har gledet dere over dette i tid når de har fått brukt veganlegget. Dere har allerede nå fått se at dette er en ny måte å leve på. Dette skaper store utfordringer. Jeg har et stort ønske når jeg kommer denne diagonalen fra nordvestre hjørne av fylket vårt og til det sydøstre hjørne av fylket vårt, og får være med på en feiring som dette. Og det ønsket mitt, det er at denne vegen først og fremst må føre til Undredal, og i mindre grad fra Undredal.